Helena og Jørgen, gratulerer så mye med Skal vi danse seieren. Tusen hjertelig. Tusen hjertelig takk. Altså, når du meldte deg på, eller sa ja til å være med da, Helena, hadde du trodd at dette her skulle skje? Du gæren? Altså, jeg angret som en, altså... Nei, det hadde jeg ikke trodd. Jeg angret. Ja. Og nå jo du vant til å takle tøffe utfordringer I bakken da, men hvordan sammenlignes dette her med det, altså det treningsløpet du har vært gjennom her? Nei, det gir liksom ikke så veldig mye mening å sammenligne, føler jeg, for dette har vært noe helt nytt. Ja, det har vært smertefulle dager, sånn psykisk og mentalt sett, men jeg ganske sånn, jeg veldig stolt av meg selv fordi at jeg tørte å utfordre meg selv og på en måte blottlegge meg og være liksom... Har du blottet deg? Jeg føler det da. Har du blottet du deg? Det. Figure of speech, Nilsen. Og så må dere vise frem det flotte troféet dere har vinnet da. Ja, det må vi faktisk. Det meget jo, flott. Det jo det synlige beviset på at du årets beste Skal vi danse dette dager. Ja, det helt vilt. Hva skjer nå når du våkner opp I morgen og ikke skal på trening? Nei, det vet jeg ikke. Det litt vanskelig å sette seg inn I, fordi det har blitt nye hverdagen, så... Men jeg skal innrømme at jeg er sliten. Så det blir godt med en dag av og sånn. Lov å ta juleferie med god samvittighet nå. Det skal jeg love deg. Og så ser du jo fantastisk ut I dag. Kjole, hva du har på deg? Du, det husker jeg ikke helt I farten. Den fra Lysløs Sandal da, vet du. Og så har jeg snakket med en del av de andre deltakerne som har gått inn her, da, at de gleder seg veldig til å prøve å vinne festen, men det du som tar pokalen der også, eller? Ja. Det regner jeg med. Vi har vært best på fest hele sesongen, så vi blir nok ikke noe dårligere I dag. Og hvilken dans skal dere danse på dansegulvet I kveld? Seiersdansen! Mamma står klar med blomster og venter på deg. Herregud, det var så deilig. Yes! Yes! Der, ja. Ta med Jørgen og gå på mamma hans, for hun står med blomster til meg. Kan jeg gå med dere? Nå går vi! Ja, det I hvert fall ønsker dere lykke til å gratulere så mye med velfortjent seier. Har du lov å feire virkelig? Ja, det må være lov!